samme gruppe med dere hele kjæren på andre siden. Shut the fuck up! Er det Kjetil? Vi trenger en som har bein og nesa til å få orden i rekkene her. Hvem er det som tar over for meg? Jeg er nesten 100% sikker på at den døren går utover. Lykke til videre. Takk. Og hvis jeg kom tilbake, så kanskje jeg har fått fast stilling på Burger King. Piercing i nipplene og kanskje en i føtta hvis jeg tør. Vi kommer aldri til å bli stolt av deg uansett. Jeg har med meg min sikkerhetsansvarlige, som er minerydningsekspert, Justine. Han har plukket miner før. Jeg visste ikke at du hadde lært å spille banjo.